Fin start det her. Jeg så det rett før brosteinspartiet lå du veldig fint, og så forsvant du litt bak akkurat der. Ja. Da så jeg det ikke det på TV-en. Skulle brukt mer krefter der, så jeg kunne hvilt mer inn med spurten eller sånn. Ja. Så kunne jeg med Erlend sitte lenger fremme, fordi vi måtte liksom ta yttersvingen rundt hele der. Ja.